Noe av gullpengene ble igjen hos et lokalt borgerskap. De satte pengene i tekstilindustri, som i dag er basis for industriutviklingen i høylandet, der den hvite europeiske befolkningen bor, i Antiokia. Industrien i landet har store vansker. Utviklingen går langsomt, fordi de har vansker med å konkurrere med sine varer ute i i-landene. Bare dongeristoff til jeans går bra. Lønningene holdes lavt for at industrien skal overleve. Inflasjonen gjør at den jevne colombianer får mindre og mindre for pengene sine. Soldater okkuperer rett som det er strategiske steder. Det tyder på stor sosial uro. I de siste 8 årene er det finanskapitalen med sine høye renter som har tjent mest på inflasjonen. Kapitalen er så bundet i luksus i stedet for å sette i gang nye industrier. Når folk ikke kan livnære seg på landsbygda, kommer de fleste til byen, hvor det heller ikke er bruk for deres arbeidskraft. Resultatet er sosial uro og oppløsning, og til dels sterk undertrykking av den befolkningen som lever utenfor utviklingen. Universitetet i Medellin ble okkupert av soldater en halv time etter at vi filmet der. Noen dager før var en student blitt skutt av soldater, som ble tilkalt på grunn av uro i nærheten. På tross av at det avholdes valg, er Colombia et lite demokratisk land. Bare litt over 30% avgir stemme. For tiden er det det liberale partiet som har makten, mens folket ikke har noe de skulle ha sagt når det gjelder landets sosiale utvikling, ifølge professor Santiago Pérez. Colombia es un país muy poco democrático, como usted sabe, tiene una estructura centralista. El presidente de la República nombra a los gobernadores, los alcaldes y toda la administración de ahí para abajo. Con una estructura de ese tipo es imposible hacer reformas de tipo económico que alteren la situación en forma definitiva. Con una redistribución de los medios de producción vendrá evidentemente una redistribución del ingreso. Sin embargo, para que una redistribución de los medios de producción no se vuelva un nuevo medio de opresión de una burocracia, sería necesario democratizar la sociedad a todos los niveles, desde el nivel de colectivos de trabajo, empresas comunitarias, hasta los niveles más altos del Estado. Eso naturalmente es un tipo de reformas que no se hará por las buenas, puesto que quienes detentan el poder y usufructan ese poder en su beneficio no lo van a entregar libremente. Tendrá que ser por un proceso largo, seguramente, de luchas sociales que haga que ellos pierdan ese poder. ¿Cómo se dará ese proceso? Es algo que todavía queda por ver.